God dag, allesammen. Det deilig at jeg dere og at vi sammen vidt dere i det. La oss be sammen, så får vi åpne skriftene og høre hva Herren har å si ved oss i det. Jesus, jeg takker deg for at som vi sitter her i det, så det ikke til vi det her, det at du har lagt okkun saman vi tog for eia at kunna synge til lovsang, at kunna få et innleden ui hva du gjørst kring heimen. Jeg vil mynda at vi lever ikke i en pikkelig dunnihile i førjon, men vi er parser av noen som nekst større enn vi. Ta det vi som er her, og vi har tørv i det at høyra til tala til okkara og gjev mer nøyene og myndleikene og kraftene og dyrve til å tale til et år og det som du har lagt mer av hjertet. Og jeg ber Herre for en og hver som inne her i det, at du vil åpne okkara øyre, at høyre, okkara sinne, at skilja, okkara hjørste, at akta, og okkara hender og føtter, at færre til verska. Og praktisere det som vi lærer. Prysa og æra ved ditt navn, og vi gjør at her allan heier og alla dørt, og i Jesus navn. Amen. Vi er jo i en røs som vi kallar for Náðilívið. Og til en røs som vi husker på tammadan er at vi liva i hese utrolig nøyene som Herren har givet oss, som tess meira innlid vi får inn i hvordan djup og underfot henne nøyen tess meira for okkara liv at ei kjennast av nøyene som Jesus legger i okken. Nøyen ikke noe som skal bare tåsast det ikke noe som skal fast latt og det heller ikke noe som skal bare undermedast, og heller ikke noe som skal misnøydast. Nøyen noe som giv i okken, som en gymsteiner, som så omedelig dyrer i hånden Guds, som han gjevet her og mer som han gav. Og tog hendan røyen at livet til livet. Og i ødlen trommerommene av gjeransteinen, av ødlen trommerommene av ødlen som vi har strøyast vi i livet. Og i ødlen trommerommene av vi livet i en holde som fattelig og kjent. Så korsen har vi et finnjenæka som gjever okken myndeleikene og kraftene at liva et annerledes liv. Og kære brøver og systrar som her i det, vi å kattla til å liva et annerledes liv. Vi å kattla at liva et liv som annerledes enn streimeren som okkara samfunnet og okkara heimer gonger. Vi å være i motstreime og i motor til rådgjennom som i okkara landet og i okkara heime. Men ikke på en måte som negativer. Ikke på en måte som er flentet. Ikke på en måte som overviser. Men på en måte som på okkara måte ta i vidt livet til livet som anden hever givet i livet. Folk som maleis om hva det for nek, hva det for folk som lever såleis. Vi en utroligere kraft, men samtidig vi en utrolig hjärsta som omfavnande og åpe og attraktivt og signande og utøysande av signande iver mennesker. Lyga mykje hver det lyga mykje hver det kommer fra, lyga mykje hver meninger det heva, lyga mykje hver de gjerra vim med til måte mer eller ikke. Til livet omøveligt. Og jeg kan selv. Tog henda røyen være at vi kunne ikke gjøre vi tog for ei at vinna frelsene. Hon given okkom. Kære bror og kære syster som her i det. Kvilo i hesen at Jesus røpte av Golgata krosset til fullgjørst, så var god nøkter vid det verk som han gjørte av Golgata.
Og han krever ikke av det her at du legger ned at han skal fullkomna verset. Og til nekv i det som livet sitt andalige liv, og i øtten jeg god nok, eller jeg god nok, det ikke akkurat mer som må gjøre vi tog for jeg god for jeg blir enda bedre ved meg. Guds kærlighet til tog fullkommen. Og ta til hukte av hans son. Og du takkar i honom for det verk som han gjør det Golgata. Og du gjør deg for honom at du er et menneske som fåttlig og synd, som kan ikke gjøre vi til annet enn at kasta det av han. Ta i to gjør det til. Ta gjekst du iver fra deg til liv. Ta gjekst du iver fra myskenen inn i ljósen. Ta var så født, eller fødder av nødjon, et nytt liv kom inn i til livet som du annars lever. En nytt føying for fram. Vi er født inn i denne heim av vattnet som Johannes trutåsar og det er fostervattnet som fer, og vi kommer inn i denne heimen, og jeg må overteker mot råken. Hin føyingen den andalige føyingen. Tar vi djever og lov til Jesus, så får en nytt føying fram som av andanen, som et evigt liv, og ta vi være født av nyttjen, så stender alt trøyenden her og teker mot det der. Fægeren, soneren og hele anden stender her og sier, velkommen inn i et nytt rydtje, og en nytt heim, en nytt måte å leve på i Hesenheimen. Og tog brukte jeg trudjetaler i Røðin at ta så disse utrolige frelsene som vi da finner. Men det som vi eisen må skilja det at samme hatt som vi er frelst av nøye, så skulle vi halde av at livet av nøye. Nøyen var ikke bare tatøy, nøyen nutøy. Det at halde av at liva utøy som tøy føringen som får fram. At vita at jeg skulle liva mitt andalige liv. At samme hatt som jeg ikke kan gjøre vi til inni i tjattene hjemme sjølven. Det var frelster. Så kan jeg som så helter ikke gjøre vi til livet i livet som er tryggvande inni i tjattene hjemme sjølven. Og her det, nekve av oss åsamt hvordan det livet er. Jeg tykker at det noen ting som vi kunne gjøre til andalige livet som god lever og mer. Men tjattenen til andalige livet lever Jesus og mer. Han gjør til verste og mer som han til verste å gjøre. Og jeg som så kan ikke gjøre vitt det. Jeg får at det vekser mer. Jeg kan være vidt til at hindre deg og til måten jeg lever på. Men han til verska alla tøyene ut her. Lykka mykje hver til å komme fra i det. Lykka mykje hvordan tøyt liv ser ut. Du et baden Jesus her? Du født og fødder av nødjon? Så Kristus til verska ut tøyene livet. Jeg gjør han noe godt. Jeg gjør han noe vekkert. Jeg gjør han noe som reflekterer hans anlit og karakter. Hva er det du blir vekrere og vekrere for hver dag? Jeg vet ikke hvor lenge siden dere sier det her vidt til at du er så trolig vøker. Du er så trolig vekker. Kan jeg så si at jeg vet ikke om det er? Til dere er trolig vøker. Ødelig av dere er imisk. Ødelig av dere suttja imest ut. Ønskjene av dere er samme DNA. Ønskjene av dere er som eier. Ønskjene av dere er som rødt. Korsene er vidt til samans. En utstråling av ødelig som god innskjør skal suttjast i akkurat livet som av en eller annen hatt i hesten heime som vi lever i skulle avspekla hvor han er. Er det ikke fantastisk?
Til livet vi kallet til livet. Og jeg begynner i det første talene at ta så om her hva Jesus sier, at han utrøyrer med ur livet hans skulle, som skriften har sagt, renna strømmer av livande vattnet. Og dette sier han om andan og de finker som tror av ham. Og det er det her som Jesus sier vi oss, kom til min. Og han tar til oss som hører til honom til, kom til min, trekker av vattnen og urtekker av livet. Og jeg forklarer for dere at året livet er året kolo av griskon som året kolittes kommer fra. Det er tjattene nere i bøtjen, det er innast av året livet, sier Jesus, ur her skal spretta strømmer av livande vattnet. Så er det at ta i vidt liv året liv, så gjør vi nega fra oss som er til sikning, og som er til å slutja tosta til mennesken. Så er det at ta vi kommer inn i et rom, eller inn i et sted, så er det akkurat liv kattlet til å være slik, at har vi færre ut ur rommen, så leder vi et eller annet være etter av enga Kristus er. Han engen er tvifalder. Paulus tåsar om at vi leder etter oss engan til liv, eller engan til deia. Og hele anden teker til, og mennesker som ikke vil trykva Jesus, det vil en enge til her at jeg er fortapt menneske. Til noe som vantar i min liv. Til noe som jeg ikke har igjen. Og til langslen byrjar til menneskene å finne Jesus. Så jeg har tått som hele andan. Vi kunne ikke leve akkurat liv uten hele andan. Heilaga anden er 3 personer trojande inne. Han er han glemte. Han er han som vi har minst tås om hvordan akkurat syskelen av samkommen. Han er han som vi ikke gjør det videre hva vi skal gjøre vi. Han er han som ikke er så hanfærlig og tror at vi kan forholde oss til ferien, vi kan forholde oss til sonen, men da det kommer til hele andan, og ande er året vinter, så er det ikke noe som vi kan få fætre av beinleis. Og då er det mindre andan som en digva, eller som eldur, eller som vinter, og så videre. Og hele anden er den personen av trojandene som tar i ferien og sier, sånn min vil du fære og djeva til et liv, fire er stidla, til vreiene som er her måtte sint, og sånne får til gjerrer, og han gav sitt liv, og ferie var nøgte ved det som han gjør det, og det som kommer til ham. Her trakker hele anden inn, og ut til løtene til å gjøre til liv til Jesus, teker hele anden bostad ut her. Alle av oss her i det som har givet oss liv til Jesus, her var hele anden byggvande ui oss. Og han samfører den første talen som jeg har om alle andre. Han samfører oss om sin rattvise og dom. Og senest tar vi om kraftandans, at han kommer ui oss og iver oss og en slik hatt, at ta ui vid har bruk for at standa fram. Så er vi det alltid kattleie og har finnet kraftene og alt det som oss tørver til at kunne tåsa og kunne utstrala det som Jesus innstiller at liv skal utstralas av. Kraftandans er dette dynamitte som er ui mer, da jeg tåser Guds år, så kommer han inn i tjattene av en menneskelivet og spranger det. Dynamis er året som dynamitt kommer fra, og spranger det innanfra og ut, så at et menneske blir brøtt innanfra. Jeg lykkast mer og mer i Jesus. Og det som er så viktig for åkne skilja er til at Heilige Anden og kraft Heilige Andans er ikke bare given timon som standan talarståle. Av sørste døven som vi lever i skal Heilige Anden være helter i alt holdt. Menn og kvinner,
bøtten som eldre, træler og fri, heva finnje hetta fra gode, at her som to kjemur, hever to myndeleikan og Jesus er navnet, vi kraft andans, at gjera mon. Det er ikke stattermåner i Guds rike. Men hvordan får vi disse kraftene? Det er vi å skilje at mitt liv er livet og i trygg og i alid og at det som Jesus har gjort helters og eisning og i omvending at mitt liv er i alle tøyene fer som jeg må komme atter til krossen og asanna at jeg vil bruk for kraft her i andan som min liv. Det er den takten som mitt liv alid til trygg og omvending, trygg og omvending, og tess nærre vi koma her i andan, og tess meira vi skilja hvor han er i okra livet, tess meira kraftmykje vi er i okra liv. Så er spurningen, som ikke tar som i det, hvordan ser det så ut i en rent almindelig gerandes dege og i okra liv? Hvordan ser det ut? Og her tåsar Paulus hatta livet. Livet tja en person som hever heilig andan i seg og byrjar å bæra den avvøksten som heilig andan kultiverar i mer. Galaterbrevet kapittel 5. La oss slå på Galaterbrevet kapittel 5. Og la oss lese noen vers sammen ur hessen kapitlen. La oss byrja vi vers 16. tror jag att det som Paulus vill ha kunna skilja, och Paulus var otroligt reeller. Han var ett reellt människa som visste att det är inte som äldre att vara iver heilaver. Tror jag vi lever i en gerens dag av några verkligheten. Och tror säger Paulus i Galaterbrevet kapitel 5, och vi kan läsa från vers 16. Här säger han: livet i andan, så fullföljde det inte gyrnd hållsens. Tog hållte gyrna som måtte andan, og andre måtte holde den. Hese standa kvart ørene motor, for at de skulle ikke gjøre det som tid vilja. Så det realiteten som vi ødel livet i. Ønsken av oss inni her undan tidsen hæsen. Vi har en naturen i oss som eitur holde til det gamla menneska, til det menneska som fattle og i synd. Det en partur av meg, det en partur av her, men i akkurat nødgjeføying har vi finnet heilig andan. Og han sier at det en konstant strøy i middelen hæseberg. Det i barde vi kors andan. Og vi kjenner det. Vi kjenner teknikere av det. Anker hever en angelstandard i hæseakselene, og så vi har en lutja og hinare, og til røtten ta seg inn i okra liv alle tøyna, og hva vi skulle gjøre, hvordan vi skulle reagere, og hva avgjør vi tega for liv og så videre. Det kjenner vi til mynden her. Men realiteten han at vi har her tver naturer i okken som vi lever vi, som vi må velge hva vi får av dem. Vi prøver ikke å gjøre vi å få det gamle til at hun så utrolig sprelsk og livende i oss. Vi skulle bare ikke gjøre så tenker hun iver. Anden mer en gentleman som sier: om du ønsker at jeg skal gjøre mitt versk og tunn livet, vil du så love meg fra meg. Det er jo noe vi undergivende å gjøre. Og Paulus får ta oss om hvordan det ser ut. Og han gjør oss en lista i vår først det versk holdsens i vers 19 til noen versk til noen ting som suttjas i akkurat livet. Vi har potensialet for øtlensen her som han nevner, og så nevner han, men til eisen en Ávøkstur som han anten til verska gjøre ut hun liv. La meg gjøre det versk holdsens hvordan det så ut. Og det kan bøydes opp i noen kategorier. Den første kategorien har vi det kinslige å gjøre. Og det er ikke underlig at han for etter tog først, tog det kinslige i akkurat livet. Eisen til mest skandaløse.
Og han sier, verskholdsens åpenbær, det så nevner han 3 ting her, som har vært kinslige å gjøre, siløse, årenska og skamløse. Det vi til å gjøre, at jeg legger ikke ui, hvordan jeg livet mot sexliv, eller hvordan jeg uttrykker det, eller hvilken partner jeg velger mer. Og vi vet vel til at heimeren flenner at til kristne visjonene for det kinslige livet. At være halkaver en mann og en kvinne og gjør alt livet. Heimeren heldig til pura borsevig. Og ventet det fullkomlige høtte og sier at kinslivet bare skulle kunne uttrykke det akkurat som vi vilja. Og Paulus sier at urslidige av tog siløse og årenska og skamløse. Så kommer man inn i et andre øke som har vi akkurat antallighet å gjøre. Avgodadryskan og gander. Og det som de årene betyr til at og i holden vil jeg si at jeg vil ikke ha nægran god om min liv. Jeg vil kontrollere hverjon jeg tilbyr, eller hverjon jeg gjør mitt liv. Og tog blir vi til avgodar. Så det er ikke noe som bestemmer i meg, men til det som er feil mine glede og nøgsomme bursjur. Det er den andre kategorien. Den 3 kategorien vi akkurat forhold å gjøre. Forhold vi kan annan. Hva ligger i mer om mine forholden? Futjenskaper, klanter, kappingarhår, vreie, strøy, tvidrotter, flokkadrotter, øvund. Jeg brukte myndene for noen viker siden om dette glaset som vi talte i håndene, og vi har kanskje kaffe eller te eller vatten ute, og standa vid i en bølge som ute i pausen i herbeint, og det er nær sammen, og anker kommer under, og det støyter ur glasen. Spurningen som Paulus spyr okkur, hva kommer ur glasen og kommer og ikke her, da anker kommer under til i livet? Da anker provokerer det, da anker gjør seg noe av det, da anker åsamde vid her. Hvordan reagerer du? Hva reaksjonen? Hva første naturlige reaksjonen? Og nekka av sånne årene som just her å lyse, det nemlig at her reaksjoner som veldig ofte først kommer ut. Og så tar han til senere kategorien ta i alt fer av spåren. Og her tar han om mor og drykkeskap og svirr. Svirr et ondalt. Jeg nekka tikkene disse siste vikene har brukt året svirr. Det er kjørt år som vi bruker vanlige. Svirr ta i tun vreie og tun øye for en totalt ut av kontroll. Og til huset ofrier. Og til nødt til å ringe etter politien og et eller annet for å få fri. Og alt det som det kommer så okontrollerer til svirr. Klanter og larmer av det. Alt hese tingene, kære brøver og systrar, så vøker som vi der, og så nekk som hele anden bor i okken, har vi potensialet til eisene. Videre det av tog. Hvis du har en tryggvande personer og tror av Jesus, så eier du frukt å kunne si hatta eisene en partur av mer. Hatta tog å bruk for Jesus. Hatta tessvekna å bruk for at hele anden bor i mer og lever i mer. Gjerne sammen ikke mer, og det avvarskaver av at den her. Til et arbeidsplass, til en familie, til en bøtten, til en foreldre, til en tjunafelleie, eller til en viner, eller hva det som skal være. Kunne sia om meg noen av sånne tingene som jeg just har lyst. Men det er underfulle vekra det at vi har eisende andre potensiale i livet.
Og Heilige Anden til verska at skapa det og gjøre. Og legg meg ikke til at det en avvøkstur. Til en utrolig mynd som Paulus bruker her. Ávøkstur Heilaga Andans. Det malet til en bønta. Nu i augustmåned så sier Unvi med vi det var en stora grøna planter i stovene og potter var blivit for lytel til henne og hun sier med jeg kan tunne tega hun har kjøpt en stor pott og sier med jeg kan tega seg plantene og lykke ut og plantene er nødgen og den nødja potten og moldene som hun har kjøpt og jeg sier ikke problem og så jeg ber plantene ut og dagen etter så skulle de gjøre det, men dagen etter ble det ordentlig kvever. Så jeg vet ikke, det minnes i augustmåneden ble knappelig ordentlig kaldt. Og her stod plantan utenfor, det var inneplanta. Og her ble vi standa, her stod hun i minst en av vike, og hun sier hvem jeg kan nære til å planta Så kommer det over til jeg planter til at hun etter meg, og hun sier sagt at alle bløyene er blevet brun. Og jeg planter og jeg tar henne opp. Hun stender enda stående til åkken brun. Hun livleis. Bønden, eller røkningamauren som jeg skulle være, så plantene, totalt fall. Til jeg pura glemt at det kommer til avvøks, og sier at det kommer til avvøks av frukten, så det et utroligt arbeid som ligger ui tog. Legg meg ikke til at jeg har vi ønske, eller tid har vi ønske vi sjølvan fruktene jeg gjør. For tid av havar og tid planta at møvle ting nere ui moldene og tid ledja freien nere ui her til koromanater og til vanta og så videre. Men sjølvan voksten som gonger fyrir seg ui moldene boningen av hese fruktene her var to ønske vi jeg gjør sjølv. Ønske. Processen av disse veldige kulene som er solen og hiten fra henne og regnet og alle de prosessene som gjør til at det som nye målten her vekser som vøkster. Her er totalt ikke kontroll av. Men korsen her vi har store arbeid å gjøre. Jeg må sørge for at det er vanta. Jeg må sørge for at det er luka. Trobladjen vi luking at ofta så teker man det skaiva opp. Man teker det som eira vekser opp og leder ildgræset være etter. Og skilja hver måneden og ha ildgræset og til verlige plantene. Hvordan du vil skilja måneden her på ent. Jeg må se det gær rundt så at jeg velger det fra øren som kommer inn og kunne ete det og gnatte ut og alt det arbeidet arbeidet til en som fast vi nægge som planta. Men avvøksten tar jeg til å teke tomatene opp og du etter der. Og du teker eplene opp og du etter deg. Du kan ikke si at hatt en mine epler. Jeg har gjort hans eplene. Nei. Du var spæret noen og gjør det at det var et øke som var sikt og godt. Men sjølva boningene av fruktene er god og ikke annet. Og Paulus sier til noen ting som alle anden fer vi gjøre og i tikkere av livet. Som han myntar i livet om kjater og kjemmer. Og så sier han i vers 22. Men Ávøkstur Andans, eller frukt andans, etter. Karlage, glede, frier, lengmo, mildleige, gøska, trofeste, spekføre og frahalt. Wow. Hese tingene Heilige Anden og i det til verska at utinna og i tunnliv. Han til verska at gjøre det til en mer karlagsfotland person. Han gjør det. Han gjør det og ut her at ha til å være skaffbehandlaver og til å være utspilter så sværer du ikke atter vi det samme som teipleger til det her. Men du elskar og du signar
og du bier fire tøynen fortjenten. Det blir en naturlig måte å ta livet på. Og så sier han eisende at ditt liv kommer et eikjennest av glede og frie. Og året glede at være nøgte ved det som man langt hever, og at finne gledene og i tog. Det ikke det at ta og i fa i hattar, eller ta og i bliv i hattar, eller ta og i oppnå i det, så får jeg glæver. Det å være glæver, og i ta med omstøvende som er jo beint nå, og i selv om det kan være troplar, så finner jeg gleden i hæsen at jeg er Guds baden, og at Jesus elsker meg, og at hele anden lever og i mer. Det betyder at lika mykje hvordan livet kommer seg ut, og lika mykje hvordan øtnar vekkri er rundt om meg, så er det innast inni og i mer en frigjør. Jeg kan legge meg ned av kottan kvöldet. Jeg vet at negv leikar av. Men hele anden er vi til å si at jeg får ikke at han har gått natt til natt. Jeg sover vel. Jeg får at mynda ut her etter at du kommer til arbeids, så var folk ikke avvarska av til stressen som du er stå i. Men du har finnet egenleikan at selv om det leikar og ikke her, jeg spreia fri. Jesus sier særlig det som får fri og læ. Og det er at du får seg dirve, at trakka inn i situasjoner hver ofrier er, og at andre gjør det her gavene at ut i ofrien være med til en pær, være i familie, være i arbeidsplass, eller hva det er, at skapa fri ut av omstøvnen, som annars så gjør utrolig vanlig ser ut. To er ikke vidt å gjøre, annet enn bare at vanta og velge, og velge at livet så er at du gjør det. Og folk sier, hvordan blir det til at du er sånn fri? Og du må si, jeg har ikke vidt å gjøre, men det er hele anden som bor i meg. Og så sier han, du som eikjennest av lengmo og mildleikje. Lengmo, griske året for lengmo er av lenka nøs. Og det betyr bare at tåla nekvev, og du blir via tåla nekvev. Du blir via nekka måkong til løyven, men du er stadigvæk. Du har nekka suksess i løyven. En av største frestingen i løyven er nekka suksess. Kjenner du kvant? Du er bare stolt. Lengt må gjøre det her. Lykka mye hver jeg er i løyven, så er jeg hesten her som er den samme. Og jeg halder av, og jeg slipper ikke. Og mildleikje. Griske året for mildleikje er Kristus. De første tryggvande som var eikjent av mildleika, de helt at Kristus og Kristus var samme året. De kristne er jo ikke Kristus, men de er eisen Kristus, til at de eikjennes av mildleika. Det er at svære mennesken mildt atter. Det betyr ikke alltid bare være fitter. Det er ikke godt bare være fitter, det vet jeg litt. For hver skulle vi eisen være hør, og tega ui, ta det trønge til, men det er just allikevel ved en anda som er uilaten mildleika, at enda resultatet er å få det godt ui hestene her som vi trakka enn ui. Og så sier han, gaska og trofeste er eisende et år som vi har bruk for eller karakterer som vi har bruk for at løyve hele andan ut innan økla løyve. Gaska. Det kommer år fra åren feos som har vært god å gjøre. Det er å være ens og god som oppoffrer seg for andre. Og trofester. Stor er til en trofester, som jeg vet. Vi har bruk for folk i samkommende og i løvende tjaken som vi vet at lykke mye hver hender så er det her.
De kjenner det, ja. Til er her som lykker mye kvæt, så er jeg her. Og er tryggfor, og du kan lytte av meg. Og jeg er ved tøyne søye, og jeg stander sammen vidt her. Her er anden utvikler hatta ui okken. Og så igjen er det årene spekfører og frahalt. Jeg vil ha spekfører til et år som har brukt vi vil kjenne hesten. Jeg temmer en hest, en vittlan hest, nyer til du kunne sette det av og få teimeren av og styre den. Og det er at hele anden har skapt det. Kære vekra mennesker her det. Hele anden har skapt det vi utrolig myndelager og utrolig styrke til en løyve. Og det er tøyere til en løyve hver du verst at du kunne godt trakke inn og du kunne sette alt på plass og du kunne argumentere og du kunne langa nevane bordet og alle stingene her hver du kunne brukt til en makt og til myndelager. Men av tøy at hele anden bestemmer i det her så sitter han og at her og han helder i teimen om. Så er det at du helder alle til kraften som du annars hever atter. Og reagerer ikke som kanskje holdt det hei, hun reagerer, men på en helt annen måte. Jeg elsker det pappa, da jeg sa pappa min gjør hatt der. Først så, pappa var innelig i skriften, og han er fylst ved Jesus, nekk var. Og du kom noen unge personer til han, og minst hele ene for jeg observerer det, og en unge person kom til han, og han sier, Zachariassen, jeg heldig at du har skrevet i hans versen her, og sånne unge personer argumenterer. Og jeg visste vel at pappa kunne godt tidse Bibelen fram, og sette han unge personer vel og virkelig på plass. Men hva gjør det han? Han sier, kom her og fortell meg mer om hva det er. Ok, la meg høre tøyn vinkel og forklare det for meg. Og så sa du det her og pratet av. Og det forholdet som unge personer fikk på pappa min var et forhold som var i flere år til at pappa min praktiserer Ávøkstur Andans spekfører. Han sette ikke noen unge på plass, men han lovde henne å bonast og å vekse og å leie han. Hadde det året. De kunne gjøre det samme ut i arbeid. Til det er professionelle innenfor så nekv øker, og til det var nekmere vitan enn så nekv ånder. Men kunsteren og i løyven er ikke at øysa alt det ut med halde atter og hukk som forholdet av den vitanene og så la oss vekse sammen ved øren. Og så er det frahalt. Frahalt er simpelthen bare kunsteren til at du sier nei i løyven. Jeg vet at alle disse tilbøyene har vi. Jeg vet at alt dette her ligger mer pure oppe, og jeg kan trakke noe ut akkurat som jeg vil. Men her anden djevet her visdommen til å si nei av hva. Eisen er nei til ting som totalt er ok å si ja til. Men til verst, og i ljósen av større myndene, at det er viktig her at du er si nei. Hele anden er til verska at skapa handan karakteren ut her. Han er til verska at gjøre det ut her beint nu. Og det som du og jeg skulle gjøre er å sørge for at her avgjørende som det her er vi til at hatta på andre måter for å kultiveres og vekse i min liv. Og ikke det er avgjørende å livet såleis at det er beint imot det til at det hindrer versene som hele anden gjør i livet om kjatt her. Hele anden gjør til klaran som som Kristus er bror er møte Jesus enn det som tunnen bruker med. Og han får sørge for at du møter honom utan negran plett, eller negra rukk, eller negra slukt. At du er lett fram for han lyder leis og regn. Til hans versk, til hele andans halgan inn i tutt og mot liv, at sørge for at det hender. Og skapa den karakteren som det er kjennes av i okkara liv. 2 lille sitat, Arne Gjevist. En sier, karakterer er til livet som til livet til ungen ser.
Og så sier han, vi er ta ut hos så sast og skjønnelig. Så fyrt jeg kommer til skjønner til livet som du lever, ta ut til lever ensamhet. Karakterer. Hittsetatet er etter. Hvordan hikker du etter karakteren i en person? Hvordan sørst du om en med eller kvinne har karakter? Og hesten høvende sier så at du sørst det aller best ved å søtte hvordan en med eller kvinne behandler en person som annars ikke kunne gjøre til en atter. Og den ikke var forholden å grunne av hva kan du gjøre mer, hva kan jeg få bort ut her, og behandle det så her etter, og du tror vi slikker folk. Vi tror for jeg får noe av 84. Men karakterer, Ávøkstur, at en person som ikke kan gjøre det her, det var vitla litt av det opp, at du behandler den personen som Gud selv har behandlet den personen. Så kære brødre og søstre, Ávøkstur Andans og i tøynen om min livet bliver skjønnelig hvis vi bevisst vil gjøre alt sånn om for at det hender. Og vi søtter det som oftast ikke selv, men de som lever rundt om oss for å søtte det mer og mer. Ávøkstur Andans ikke noe som du vaknar opp om morgenen og sier, nå har vi trofeste. Ávøkstur Andans en kultivering som henter alt livet i jøkkenen. Lyga til det først i grøvene, kan du myndast mer og mer at bliva den personen som hele anden sier du skal bliva, og det at lykast Jesus mer og mer. Måtte det være det som satt for hese samkommende og for oss som folk. Skulle be sammen. Heilig ande, takk deg for at du borst i mer. Og at først i fer vi gjøre med mer og mer som Jesus var. Samtidig så det sånn jeg annet min liv som haler borster. Og realiteten at ta i folk rene mitt liv og provokere meg at jeg reagerer i holden om heldre enn i andan. Hjelpbakken ble bevisst om at vi og en fer kan vi brøytast. Og jeg ber Herre Jesus om at som vi ble eldre og eldre, vi som sitter her i morgen, at akkurat liv, manna morgen og torsdag, og at det hinner det igjen her, og i akkurat relasjoner vi mennesker, skulle jeg kjennes mer og mer av enka Kristus her. Utførst av hele andanen, fernen til dørt og ære. Dette ber vi i Jesus navn. Amen. Amen. La oss få tonleggene opp for å synge en sang til enden. Om du ikke vil be en fire i morgen, så får folk være her fremme som vil be for her. Lykke mye hva det så vil folk her signa det. Komme fram, kanskje med ved synja og la deg be for. Om du her det at du ikke kjenner Jesus som din frelsere. Kanskje du her første fyr. Kanskje du er flere fyr. Og hele anden vil ta seg vidt her det. At du varst innan sinne at jeg ikke gir mot lov til Jesus enn. Kom fram. Vil jeg hjelpe deg at peika deg av krossen og det versk som Jesus har gjort for til av Golgata. Gjev ditt lov til Jesus og det. Og liv for han. Amen.